Hæ? Hallo? Velkommen til Victor, Chris og Rob Game. Serien der vi forteller mange forskjellige historier gjennom mange forskjellige spill. Det første vi skal begi oss ut på Minecraft. Men kanskje ikke Minecraft som dere kjenner det. Vi skal nemlig overleve en zombie-apokalypse sammen i et heftig og actionfylt eventyr. Let's go! Ok, her er stået. Vi befinner oss her, og vi er omringet av zombier på alle kanter. Jeg tror det kan være lurt å styrke basen. Gå over muren, tette hull. Ja. Og Chris, hvordan ligger vi an med mat? Vi begynner å gå tom, men vi har litt pai og noen baguette igjen. Og Rob, hvordan ligger vi an med medisiner og førstehjelpsutstyr og bandasjer og sånn? Nei, vi har noen bandasjefyller igjen, men vi må ut og hente forsyninger nå. Ja. Da vet vi hva vi må gjøre. Gutta, jeg har våpen til dere nå. Hæ? Jeg har en pistol! Herregud. Takk. Ok, pistol til begge to. Endelig. Du, Chris. Ja? Du får 15 kuler, ok? Du bruker det kun i nødstilfeller, ok? Ja, greit. Du vet hva du skal gjøre. Ja. Her er forresten en bandasje til deg, og et plaster. Ja, takk. Chris? Ja, kan jeg få? Ja, her er 5 bandasjer til deg, ja, og 2 plaster, fordi du trenger det. Jeg vet ikke om jeg trenger det nå, men det kan jo være jeg trenger det senere. Dette er en verden full av zombier, ja. Og du blir alltid slått. Ja. Men gutta, selv om jeg har stått og laget våpen her nå, så er vi ganske... Jeg merker at vi er ganske tom for mye ressurser. Ja. Og mat? Har vi nok mat, Chris? Vi har masse mat. Er du sulten, eller? Ja, jeg er litt sulten, egentlig. Ja, du kan få et eple. Ja. Åh, jeg begynner å bli lei av eple. Jeg kan godt ta med et eple, og Chris. Ja, altså, hvor har du eplene ifra? Altså, det er jo ikke noe mer epletrær ut her, liksom. Jeg har spart dem. Du har spart dem? Ja, jeg har spart dem. Og så har jeg laget litt pai. Hvis noen vil ha pai, så ligger det klart her. Ja, pai. Du vet ikke like pai, Chris. Du, altså, det er zombie-apokalypse. Du må nøye deg med det du får, ok? Ja, greit. Gutta, de begynner å nærme seg nå, ass. Ja, burde vi kanskje liksom forsterke dette fortet på noe vis? Vi skal absolutt forsterke dette fortet. Altså, hvor langt unna er de? Ok, jeg tror ikke noen har lagt merke til at vi er her, jo. De ser veldig sånn... Ja. Jeg lurer på om jeg skal prøve å snike meg over til naboen bare for å se om det er noe ekstra mat og noen senger. Det kan jo hende naboen er i live. Det er først og fremst må vi se om de lever. Det er, Victor, det er ingen som er i live lenger. Det er bare oss. Jeg blir med deg. Ok, vær forsiktig der da. Jeg tror vi må liste oss litt. Ja, jeg prøver. Husk, den pistolen er kun for nødstilfeller. Zombiene hører oss hvis de skyter, skjønner du? Hallo? Okay, hvis du går opp, så går jeg ned, ok? Er du hjem? Hallo? Det er ingen hjem her. Hallo? Og her er det masse kister. Jeg tror kanskje de er rike. Ikke noe lenger. Sticky bomb. Og cookie! Chris lager aldri noe cookie til oss, ass. Jeg fant senger. Bortsett fra det, så er jeg ikke så veldig... Jeg tror faktisk jeg skal ta med alle faklene vi kan få tak i. Jeg begynner å hogge det. Hvis de har flyttet, så begynner vi å, bare begynner å demontere huset, ok? Vi trenger alt logs og treverket kan få. Ja, det er noen som har sett oss, Rob. Der, vet du, jeg tar... Victor? Ja? Hei, går det bra der ute, eller? Vi må hjelpe med hoggene, før han kommer. Vent.
Nå var nesten, jeg tror det var nesten jeg ble slått, så jeg tar hogger her også. Sånn. Jeg tror ikke de kan komme sammen nå. Ok, jeg håper at de er forsiktige der ute. Jeg får lage litt mat til de i mellomtida. Vi har jo en god del energidrikke hvis Victor pleier å være litt gretten etter sånne ture. Lurer på, altså... Rob har sagt at jeg ikke får lov til å se skuffene sine, men jeg tror jeg tar og ser det likevel. Hva er dette for en bøke? Driver noen skjule bøke for oss? Oi. Hva er dette for noe egentlig? Å, shit! Hva søren er det Rob planlegger? Han skal lage en grenade launcher! Jeg legger den tilbake. Jeg tør ikke å se på den her. De er fremdeles hos naboen. Her fikk jeg. Ok, men da er det bare her. Pass det! Rob! Victor! Kom inn! Kom hjem! Du har jo lokket til deg masse zombier nå! Det er ikke alle som har luksusen til å bare være hjemme hele tiden, Chris. Nei, men hallo! Jeg driver jo å lage mat til dere! Åja. Så ta og spar noe til meg, da. Det er alt for mye zombier her nå. Jeg trenger stein. Det der stein der borte, rekker jeg det før de kommer? Det tror jeg jeg gjør. Hvor... Rob! Jeg må ha stein! Vær forsiktig! Åh... Åh, fy fader, de kommer! Rob, vær forsiktig! Nei, er Victor hjemme? Ja, han driver og jobber med et eller annet i hagen. Jeg hørte han skreik litt, men... Hæ? Jeg synes jeg hørte han skreik. Jeg hører jo bare skriking overalt her. Det er jo zombie overalt her! Chris? Ja? Kan du komme hit litt? Mens jeg var borte, så er det noen som har vært i skuffen min. Vet du noen ting om det, eller? Det kan ikke stemme. Jeg har vært her hele tiden, og jeg har ikke vært i skuffa di. Så da har det vært andre her, da? Hvordan kan du se at det er noen som har vært i skuffa di? Den ser akkurat ut som han var da du dro. Jeg ser fingermerkene, ok? Og så er det et bartehår her. Gutta, slutt å krangle og se hva som er på utsida av dette gjæret. Det er veldig, veldig mange. Oh shit, de har oppdaget oss. Fytte grisen. De vet at vi er her nå. Au! Jeg blør! Au, beinet mitt! Hva skjer? Nei, det var et liten... Det raset litt sammen inn i den gruva jeg laget. Du må være forsiktig. Ser du blodet mitt? Jeg ser det. Ikke! Nei! Rob! Ikke du, hold på her! Du, hallo, vær forsiktig! Chris, vi kan ikke grave med deg nå. Hallo, Rob! Jeg må drepe deg som faller med deg. Det er jo lenger vi vekk vi er fra bakken, jo tryggere føler jeg meg i hvert fall. Ja, vi må ha et soverom, kanskje. Hva skjer? Nei! Victor! Jeg sitter fast inne, jeg må komme og hjelpe. Hvor er du? Victor? Jeg er inne i gruva! Hjelp meg å slå mot de zombier! Hjelp meg! Hjelp meg, slå dem! Jeg slår! Hva søren, det kommer jo masse! Og så kommer du deg ut! Det raser igjen! Det er ganske farlig, dere her! Ok, det går bra. Det raser! Hva søren! Det er farlig å grave under her. Nei! Jeg må ha bandasje. Høyre handa mi. Du har jo bandasje, har du ikke det? Jo, det stemmer. Jeg må fikse høyre handa mi. Nei, venstre handa mi. Er du sikker på at det er så lurt å drive og grave her? Kom deg ut! Det kan hende at det faller mer. Denne veien bruker vi bare i nødstilfellet, ok, bro? Ok. Fikk du tak i masse stein? Masse stein? Jeg har to cobblestone til overs. Okay. Vi må grave oss ned. Jeg lager spade til oss, Victor.
Jeg har spade. Har du spade? Ok, lag en spade til oss, Chris. Jeg har laget en spade til meg selv, jeg. For det ingen som har tenkt på meg? Hva vil jeg tenke på dere? Jeg hadde ikke nok materiale. Det er notert. Noen har begynt å hakka seg gjennom. Å nei! Fytti grisen! Ok. Jeg har litt jord her, som jeg bare... Vi må være tett alle hull, så fort som mulig. Han der! De her... Har dere sett de zombiene som er brandmenn? Ja, de er klin gale! De er veldig... ja. Victor? Shit, det er en innavann! Det er en innavann! Det er en som har lurt seg inn! Nei! Jo! Nei! Jo! Nei! Han er med døra vår! Vi kommer oss ikke! Pass dem! Støtt beinet, vi! Kom igjen! Der! Barn! That's big boy! Altså, han er død! Skjøt du! Nå lukker du alle zombiene dine her! Han sto jo og stirret på oss! Ja, men nå kommer jo alle i flere mil som kretset å komme bort hit! De skuddene der var alt for høye, Victor. Ja, ville du heller død da, Chris? Nei, men... Nei! Så hold kjeft! Altså, jo, takk for at du tok han, greit. Men herregud, altså... Æsj, nå ligger det masse innvoller foran døra. Nei, de er jo med hovedinngang, da! Chris, herregud. Ta grav jord og sånn. Jeg begynner å grave ned her, for jeg tror vi må ha en escape route. Vi må ha liksom en flukt. Slapp av, bro. Jeg har allerede fiksa det. Har du det? Ja. Hvordan? Bak huset. Det var det du drev. Nei, men! Døra åpnet seg. Nice. Ok, men jeg tar og lager... Jeg bare tar hogget for å få litt stein til oss, ok? Men jeg skjønner ikke hvordan Geilin kom inn her. Vi må ha nok lys. Vi kan ikke lette folk spån her. Jeg har nok stein nå til å lage noe. Jeg skal se om jeg kan lage noe bedre, lengre våpen. Vi kan ikke slå så nære oss, skjønner du? Men hvis vi sprer oss litt, så sprer jo zombiene seg. Så hvis vi bare liksom lokker de bort. Hei, hei. Har vi noe lengre våpen vi kan bruke? Jeg har noe som er lengre, men... Chris! Vi har ikke tid til de vitsene nå, okay? Det er gøy. Vanligvis vil jeg ledd, men nå holder vi på å dø. Hørte du lo litt? Jeg gjorde det. Hvordan ligger vi han ute? De har ikke klart å hakke seg gjennom. Nei, de har ikke klart å hakke seg gjennom enda. Åh, det regner her ute. Vi må ha en vakt i hvert fall. Har vi noen senger? Ja, vi har to senger. To senger, ja. Okay, det er to som kan sove, mens en holder vakt. Det er veldig mange nå. Hvordan faen? Nei. Altså, jeg er så glad for at vi har gjerde her, altså. Ja, det, uten det gjerde her, så har vi vært helt fortapt. Det er bra jobba med det gjerde. Jo, takk. Du sto bare og kikket på. Jeg lagde mat. Ja, ok, greit da. Uten den maten hadde du ikke hatt energi til å lage det gjerde. Apropos, er det sultne? Jeg har en ekstra løk, hvis noen trenger. En ekstra løk? Ja, hvis noen har lyst til å knaske på en løk. Jeg må si at maten din begynner å bli dårligere og dårligere. Ja, vi har ikke så veldig mye mat å rytte med her. Jeg tør ikke å grave lenger ned, fordi det er så mørkt. Ok, så målet vårt nå er å bare barrikadere og prøve å holde ut. Men hvis vi fortsetter sånn her, så kommer vi aldri til å klare å slappe av. Hva er det? Jeg er sulten, altså. Du er sulten? Jeg spiste eple du ga meg. Ja, ja. Jeg trenger mer. Jeg har energidrikke også, altså. Som jeg sparte dere etter da jeg var på tokt ute hos naboen. Hvordan var det hos naboen, forresten? De var døde. De var døde, ja. Ikke noe overraskelse der. Det er sikkert en av dem her. Ja. Jonas! Jonas! Jeg tror det var Jonas som var her. Ja, jeg tror det. Jeg tror du drepte Jonas. Ja. Sorry, Jonas, men det... Han hadde gjort det samme. Målet vårt, nå klarer vi å lage en vei ut som, hvor dem ikke er. Hvis vi graver langt, Victor. Det er det jeg har så å si gjort. Ganske langt. Men skal vi dra herfra? Ja, vi må grave enda lenger, tror jeg. Ja. Altså, vi er jo trygge bak her. Jo, men vi må jo klare å komme oss ut for å hente ressurser. Har du planta noe? Vi snakket om at det er én jobb du har, Chris, og det er å begynne å plante vete og sånn, så vi kan overleve. Men jeg har jo ikke... Alt er jo dødt rundt her. Dette hullet ditt er kjempefarlig nå, for nå kan zombier spawn i hullet ditt, Rob. Jeg har ikke gravd så mye. Det er veldig mørkt i hvert fall. Jo, det vet jeg, men jeg har jo ikke lys.
Hva skal jeg gjøre, da? Jeg jobber med det. Sjekker du veggene, Chris? Ja. De burde lyse, for jeg ser nesten ikke når de har rødlagt veggene våre. Altså, de kan snike seg gjennom i mørket. Ja. Ja, vi har jo ikke noe lys med, har vi det? Vent litt. Jeg hentet litt lysestaker fra naboen. Ja, bra. Altså, blir de tiltrukket lys eller noe, de zombiene? Altså, det er bedre at de blir tiltrukket enn at det kommer nye inn i veggen. Ja, det er sant. Ok, vi må bare overleve hele natta, gutta, og så kan vi begynne å tenke på at vi må ha noe mer mat. Men hvordan skal vi kan jo ikke så noe her. Vi har jo ikke vann engang. Altså, hvis vi bare setter ut masse kopper, så kan vi samle regnet fra himmelen. Det kan vi det, ha. Empty can? Nei, det går ikke an å legge ut. At det virker som at det blokkeringen vi har laget nå hjelper i hvert fall litt. Oi, shit! Å nei, det gjør det ikke! Jeg ser det. Fytte grisen, de er nei. Så sykt mange! De blir bare flere og flere. Hallo, Gud! Victor! Vær forsiktig så de ikke biter deg i beinene. Det går bra! Fan, det er mange! De prøver å holde seg gjennom. Ja. Det er de zombiene hyler av andre! Kanskje det lurte bare tett inn i hundet. Victor? Victor, det der er hjelp. Se mange av. De blir bare flere. Neida. Men altså, det kan se ut som at det er litt færre i denne retningen her. Er ikke det mot byen? Victor! Det traff meg i foten. Det går bra. Det er rett foran deg! Har du tatt bandasje, Victor? Nei, jeg skal gjøre det nå. Høyre foten min. Vi kan ikke være her. Jeg er veldig sulten, Chris. Du er veldig sulten, ja. Ta et brød. Hvor er du hen? Det slutter jo ikke å regne, heller. Ta et brød. Takk. Skal vi prøve å sove, eller hva skal vi gjøre? Vi har ikke nok senger til soving. Å, det er åpent der! Hæ? Det er åpent der! Nei, jeg tettet. Vi holder jo ikke ut sånn her. Å, fy fader. Det er så sinnssykt mange her nede. Se her, det er jo... De driver å hogge seg gjennom! Vi trenger bedre tetting her. Hvor? Rundt huset på andre siden. Her borte! Oh shit, den der kommer jo inn! Ja, det er jo det jeg prøver å si! Men da klarer vi å slå den vekk. Har det en som har kommet seg inn? Nei, ja, altså, de driver å hakke seg inn. Her også. Jeg fikk tett av. Ha dere unna! Jeg står. De blir bare flere og flere. Jeg begynner seriøst å bli redd. Det kan ikke fortsette sånn. Nei, jeg bruker opp Adam på mange sverd. Jeg brukte opp på de her monstrene nå. Nei! Victor, nå må du ikke dø, ass. Nei, jeg gjør ikke det, men han her i det her. Han driver å hakke seg gjennom. Ja. Det gidder ikke jeg da, men. Nei, bra. Skyter du han? Victor, vi har jo ikke så mange kuler. Jeg må ta han der. Han hakka seg gjennom. Å, her er han! Å, gutta. Jeg drepte en ... shit, der er det jo faktisk bandasje. De tåler mye, ass. De gjør det. Men vi har ikke noe bra våpen, bortsett fra skuddene våre, som vi må spare. Vi må ha mer metall. Vi må ha andre våpen. Vi må komme oss ut, gutta. Vi er overrun her. Victor, jeg tror jeg er enig med deg. Altså. Hvis vi venter lenger her nå, så kommer det flere og flere, og da til slutt så klarer vi ikke å rømme heller. Skal vi prøve å dra til byen? Til byen? Det er jo livsfarlig. Vi må opp i høyden, Victor. Og så kommer vi oss ut herifra. Jeg har laget en vei. Vi må bruke den nå, for ellers så kommer sommene. Fyttegud. Jeg vet. Vi må ha mer ressurser, gutta. Vi må ha mer. Jeg har en ganske god dose med chips som vi kan spise, jo, altså. Chips... Ja, potetgull, da. Ja. De er ikke så raske, de her zombiene. Og... Altså, hvis vi kan bygge litt opp i høyden... Ja,
så vi tryggere i hvert fall. Ja, jeg vet. Det det vi må gjøre. Gutta, ja. vi må ha ressurser, vi må ha jern. Jeg har hørt at det en gass. En gass du må være veldig forsiktig med under bakken. Gass? Gass, ja. Så må du være forsiktig hvor langt ned du grev. Åh, faen, vi kan ikke gjøre noen ting. Ok, hvor det vi skal nå, Victor? Vi skal rundt på andre siden. Det masse zombie der ute. Altså, jeg vet ikke om det lurt å gå ut nå, altså. Vi må bruke den veien jeg laget her. Vi må bruke nå, for ellers så kommer zombiene. Ja, jeg vet. På tre følger dere meg, ok? Ja. Ok. En, to, tre! Dere er her i tunnelen, det er jo livsfarlig! Kom, fort! Jeg sitter fast! Grav ham, da! Chris, hvorfor gjør du ingenting? Spring! Å, de kommer bak oss! Jeg tror vi løper andre veien. Vi må løpe opp her, tror jeg. Skal vi inn til byen? Ja, jeg tror vi må opp i høyden. Jeg tror det er eneste sjanse vi har. Vi må se hvor vi skal. Ok, da må vi... Victor, her. Victor, gutta. Bella, Markus.